som vi arrangerer i år for 34. gang. Og vi er ganske stolte av at vi ikke har avlyst den eneste gang i de 34 årene. Det har vært forskjellige utfordringer med løype og snø og ski og brøyting av veier og trafikk i løypene, men vi har greid å arrangere. I år har vi flyttet starten ca. 1,5 kilometer fra utlevering av startnummer, og det er fine løyper til dit. Vi må krysse et par veier riktig nok, men det er greit å komme til startområdet. Og målet er også flyttet et par kilometer fra lokalet, men det er også dit tilbake. Derfor er det greit å komme med ski, også der er et par veier å krysse. Vi ønsker alle velkommen, og vi kan etteranmelde seg inntil siste stund, altså det vil si ca. 8:30 på lørdag er det mulig å etteranmelde seg på lokalet. Og på fredagskveld fra kl. 18:00 er det mulig å komme til lokalet og så bli etteranmeldt. Så da gjenstår også ønske god tur, og alle velkommen til rennet, og vi har fine forhold i Nordmarka. Hei, alle skivenner, og velkommen til 2013 og Sørkedalsrennet. I dag er det torsdag. 3. januar. Vi i Team Skyga har vært ute og står nå på toppen av Gopletjernsbakkene, som er, ja, det er vel her det er det desidert tyngste partiet, eller du er ferdig med tyngste partiet, og hjertet går som en hammer. I dag har vi testet oss fram på gli, LF graffiti bånd. På lengre løp er det veldig gunstig å ha hard glider i bånd. Så har vi testet HF oransje glider, og de som ikke har lyst til å bruke høyflor, de kan fint også kjøpe LF oransje glider fra Skigo. Dette er en glider som går fra pluss 1 til minus 5 på alle snøtyper. På gli så er det vårt mest anerkjente pulver, 105, som tåler spektret fra pluss 1 til minus 15 grader. På festet i dag har det ikke vært store problemene, fordi det er nysnø, men det er fortsatt veldig hard snøflate i bånd, og når dette mikses sammen, så vil nok sporet bli relativt glatt. Så det jeg anbefaler til alle som skal gå på lørdag, det er å legge basevoks i bånd, brenne det inn med smørjern, legge så på HF rød fra Skigo, som er en fantastisk fin voks til alle snøtyper, og han bærer både fra pluss til minussiden. Og om du starter litt senere enn første starten som går 09:45, så vil jeg ha med meg en HF gul voks fra Skigo på lomma. Dette er en sølvbasert voks som tåler glatte spor og høy luftfuktighet, som det ser ut til å bli på lørdag utifra Yr. Jeg ønsker dere alle lykke til. Vi snakkes. Hei! Ja, da er det fortsatt torsdag. Vi står nå her på Heglisæter og Heglivann. Her er det en helt annen type snø enn det var nede ved start. Så her oppe er det tørrere. Det vil nok det mest sannsynlig også være på lørdag. Men jeg opprettholder den smørerapporten som jeg ga i sted. Så alle sammen, lykke til!